hva du syns? Jeg syns det er... Er du trist? Jeg gleder meg til champagne igjen. Gleder deg til Risk del 2. Hva slags rolle spiller jeg da? Selvfølgelig Mattis. Og da er det Risk del 2. Hva er det... Hva tror du det vi satt opp? Nei, vi får ha en sånn slags førsmål, Kristian. Førsmål. Noen instruerer. Ja, så, det går bra. Og hva med deg? Hva du føler om Risk del 2? Nei, jeg tror det blir et alt for stort prosjekt. Jeg tror ikke noe om det. Det må være det her risken. Noe mer kan ingen kreve. Skeptisk? Skeptisk! En sliten italiener etter fire dager med Risk. Han har spilt Risk i fire dager. Han er så sliten. Han vant ikke verdensherredømme. Og nå blir han kanskje å våkne. Eller slå til oss. Vi vet ikke. Han slo til oss. Å herregud, vi får så ondt. Le bleu bien. Nei. You crazy. Klokka er halv åtte. Hvor mange solgte dette hadde vi i dag? 36. God jobb! 36. Nesten. Ikke halvparten engang. Og det gikk masse glasseplass. Er det det? Champagne! Vi må ha glass. Øffnen sier tyr. Nei, det er glass. Det er glass. Det er glass. Nei, nei, det er tyra. Vi må glass. Håp nok tyra. Noen som vet hvor glass. Vi tar flaska. Det er bare å ta fra tass. Ja, ja. Det er for en min, så jeg tror for spikker. Skål for Risk. Skål da, ikke bare det. Ja, uff. Jeg tror antagelig at jeg blir for vondt i magen hver gang jeg hører en risksetning fra nå. Ja, ja. Jeg har hørt så mange som sier at vi glemte helt at vi hadde amatør. Jeg glemte det. Det var også folk som gikk ut i sted som spurte meg om dette faktisk var et amatørteater. Ja. Det var sånn, var det et amatørteater? Ja. Hadde du fått beskjed om å åpne døra på slutten? Nei. Men, men Timmy hadde fortalt meg at det var... Man hadde bare sittet helt stille og ikke ganske lenge stille. Prøv å forhindre det. Ok, jeg vil si bare å se litt. Prøv å forhindre det. Det er nervositeten som oppstår i publikum. Det er bare bra. Nei, jeg sa jo bare hvor er det opp det? Fordi de har ikke kjøpt. De satt i 15 sekunder. Og så åpnet de døra, og så begynte alle å flire, for de var så nervøs, og så bytte de opp. Jeg var jo nervøs, jeg sa. Men vi får ta det som at jeg håper noen av dem likte det. Det er det viktigste. Ja, ja. Det er bare det at det er sånn det blekker, at de er ikke sikre på det. Og så er de redde for å gjøre feil. Selvfølgelig. Jeg må få lov til å skifte, jeg gjør. Kan du ta filmen? Kan jeg se filmen? Bare film alt. Det er liksom after a day. Når jeg så det begynte å oppleve. Det er litt seriøst. Men jeg kan jo. Nå blir det bare skit her. Det er greit, det her. Det var bedre enn i går når... En annen som kan... Nå er det utrolig zooming her. Ja, det gikk for mye, ikke sant? I mørket.